I år så det 15-årsjubileum for Kraftfestivalen i Indre Østfold. Det offisiell åpning onsdag den 12. august, og her står vi med tre Arbeiderparti-ordførere fra Indre Østfold, fra Askim, Trøgstad og Skiptvet. Og hva betyr Kraftfestivalen for Askim og for regionen Indre Østfold? Ja, Kraftfestivalen, som nå har vært i 15 år, den har blitt en årlig foreteelse som askimingen setter stor pris på, og som setter Askim på kartet, og blitt veldig populær tilstilling de dagene som Kraftfestivalen foregår i Askim. Jeg tror også at Kraftfestivalen i Askim har stor betydning for hele regionen. Det betyr også noe for Trøgstad kommune at vi har en sånn festival i vår umiddelbare nærhet. Dette er jo sånn en internmelding da, og internmelding er veldig klar. Jeg tror at å bruke de timene som vi nå ber om at skal komme for å åpne Kraftfestivalen på Hjemmen, det er bra valgkamp, det setter kultur på kartet. Og vi skal jo ha 4A i Østfold, og vi trenger hjelp til det. Dette kan være dråpen som med på å få begeret til å bli fullt. Så sett av den tida du må. Vi forventer at vi ser det, og vi møtes. Ja, Indre Østfold, og spesielt også Askim, har jo vært Arbeiderpartiland i veldig mange år, og med Viking, og med Glava, og så videre. Så hva tror dere nå om valget til høsten? Ja, det blir jo veldig spennende om vi klarer å få flertall, slik at regjeringen kan fortsette. Så jeg synes de har en god mulighet her nå til å markere seg i Indre Østfold, så jeg håper inderlig at det kan komme enten fra Kulturdepartementet eller statsministeren selv kunne komme og åpne denne Kraftfestivalen i år rett før valget. Det hadde vært kjempeflott for oss. Ja, som du sikkert skjønner, så er vi alle enige om det, at det har vært utrolig viktig at noen av de skjønner viktigheten av å besøke Indre Østfold, og nå er det jo en suveren anledning å komme nå under Kraftfestivalen.